En dag så braker det løs, det har du nødt for. Ja, vi er jo... Det blir jo bare flere og flere spillere. Det blir bare flere og flere spillere, og man får det, og får det løftet litt opp, og det hadde vært mye bedre for alle parter. Men vi skal legge den ballen litt død, for det, vi snakker jo om det nok så mye, så vi håper at det er noen politikere der hjemme som følger med nå, da, i hvert fall. Ja, det hadde vært morsomt. Vi får sende det, men det er det av livestreamen, så tenker Arna Biffen. Ja, det skal vi gjøre. Det skal vi gjøre, selvfølgelig. Ja, ja. Her ser vi da Petter Northug, og det som er litt spennende med Petter her, han har på seg de samme solbrillene som... Han, nå er Petter all in. Jeg må si dette her. Han har på seg de samme solbrillene som han tre miller med. Var det da han slår rolle hellen her, da? Ja, det går litt i surre alle de greiene, men han valgte i hvert fall tre miller. Petter er jo den situasjonen her at han må gå all in med nesten hvilken som helst. Han, når man ser to kort som er brukbare, så må han gå all in. Så får han håpe på kanskje å få kast om han ikke har bra kort. Ok, og Granli, big stacken har kålet her, og det kommer kanskje... Da har vi PS bak da, vel? Smadal har kålet. Smadal er det kanskje, som vurderer og kanskje kålet. Han har ikke kålet helt ennå. Og Smådal hadde jo ikke så veldig mye, ja, han har sånn greit på forhånd. Ja, jo, men 46.000, og han... Smådal gikk til 13.000, og Petter gikk all igjen, det er det som har skjedd. Ja. Smådal på knappen, og Petter i Lilleblind, er det det? Eller Petter-knappen? Petter er knappen, hva? Nei, Smådal på knappen, ja. Og Petter er i Lilleblind. Det var det som skjedde, Smådal gikk til 13.000. Og her har vi syn, da. Her får vi syn. Ja, det var vel egentlig nesten et automatisk syn med de stack-size-ene. Ja, vi får se hva de har, da. Og Petter ses som han leder. Eller? Det tror jeg han gjør. Så sånn ut. Skal vi se. Han, du ser han ser spent ut her. Det er ikke ofte du ser Petteren så ydmyk. Ja, det er S-konge på Petter selvfølgelig. S-konge mot kongedame. Det var ikke noe tur for Petter da. Nå trenger han en konge eller tiv. Nei da, Petter leder. Oi, S-dame, ja, selvfølgelig. Oi. Det ble deling. Ja, det ble deling, ja. Thor, jeg trodde du hadde litt mer erfaring av å se hvem som er vinner enn her, men det går jo litt fort unna her. Ja, det går litt fort unna. Så det ble deling. Begge to fikk straight med S-høy. S-konge, dame, knekk 10. For det, spillerne trenger ikke nødvendigvis å spille begge kortene. De kan spille ett kort, to kort, eller de kan også spille null kort. Akkurat. Og spille det man kaller bordet. Her var Smådal fryktelig vanskelig å vinne den potten for han. Petter hadde jo et stort grep her. Det var jo bare en tier som kunne få halve potten, resten kunne ikke gjøre noen ting med.